Hallo, velkommen tilbake til Einar spiller Slagskraft, episode 79, tror jeg. Jeg nærmer meg episode 80. Men vi skal ikke gjøre noe veldig fascinerende for episode 80, for eksempel å oppgradere til versjon 1.9 i episode 80, for det skal vi gjøre i episode 79 i stedet. Det var en veldig merkelig måte å si det på. Skal vi se. Trykker jeg F3, så ser vi. Jeg er fortsatt, eller vi er fortsatt på versjon 1.8.9, men det skal vi gjøre noe med i dag. Vi skal oppgradere til den nye versjonen med masse nye ting, så mesteparten av episoden skal handle om det. Men det er en ting jeg må ordne først. Jeg må gjøre en ting. Skal vi se, hvis jeg går på achievements her sånn, så må jeg huske på å ta Build a Notch Apple achievementen her. For den kommer til å endre seg i forbindelse med oppgraderingen. Skal vi se, nå må jeg finne igjen. Hvor har jeg gjemt gullet mitt? Det er her, det tror jeg. Sånn. Det var gold ore. Hvor mye gull har jeg? Det som skjer er at det blir umulig 9, 18, 27. Det blir umulig å lage disse her super gulleplene lenger. Du må finne de i loot chests i stedet. Så da skal jeg lage meg en liten bunke. Jeg skal ikke lage mange, jeg skal bare lage tre stykker. Blant annet for å få achievementen. Her, ja. Sånn. Så det her er, jeg tror det her er det siste jeg trenger å gjøre før vi oppgraderer. Oi, 9, 8. Å, det er 8 rundt, ikke 9, så klart. Så jeg fikk 3 blokklovers. Da-da, overpowered. Sånn skal jeg lage et teppel til da. Jeg tror jeg lager et teppel til. Da må jeg ha gull igjen. Sånn. Nå er ikke gull vanskelig å få tak i lenger da, så jeg kunne ha laget enda flere, men jeg skal ikke være grådig. 4 sånne super gullepler, det får holde i massevis. Sånn, ok. Hvor skal jeg putte det hen? Jeg putter ikke der. Har jeg en sånn verdifulle greier kiste et eller annet sted? Er det den her? Jeg putter den der. Eller har jeg en kiste for verdifulle greier? Nei, jeg tror ikke det. Hvor er det? Eventuelt har det en da? Er det her? Oppi her kanskje? Ja, her ligger det verdifulle greier. Jeg har 2 nether stars til overs og et drageegg. Men, ok. En siste ting før vi oppgraderer. Jeg skal bare stikke ned her. Jeg hadde en stream for en stund siden. Hvor jeg ikke sa noen ting. Jeg bare satt og spilte og streama. Det hender seg jeg gjør det. Så bare setter jeg på Twitch. TV/EinarJH. Så følg meg der. Plutselig så kan jeg finne på å streame litt. Det er ikke alltid jeg sier noe, da, for det er ganske slitsomt å sitte og streame. Men jeg satt og pussa opp den hulen her nede, så her er det mer eller mindre ferdig nå. Jeg må bare gjøre litt sånn arbeid bortover. Jeg tror jeg skal prøve å lage en sti som går bort hit. Og her borte hadde jeg håpet å få høyt nok tak til å få de 2x2 jungeltrær og sånt til å gro, men det ville ikke. Men hvis jeg hogger opp der, så kommer jeg opp til lagerommet mitt, så det går ikke an. Ok, jo, og så lager jeg vel denne trappa her. Har jeg vel heller ikke vist på video. Så, det er det som er nytt siden sist. Jeg har ikke gjort noe mer på tårnet. Sorry, og det blir ikke noe mer på tårnet i dag heller, for nå skal vi oppgradere til versjon 1.9. Og der var jeg tilbake. Det er bare meg her akkurat nå. Vi skal ikke ha noe stor event rundt oppgraderingen til versjon 1.9. Vi starter heller ikke noen ny sesong eller sånt nå. Det er noen som har lurt på det. Men vi skal etter hvert dra i fellesskap og slåss mot dragen. Så da må jeg faktisk huske på. Jeg tror jeg skal gjøre det nå med en gang. Jeg tror dette her heter det combat update, så jeg må prøve å være forberedt på endringer. Hvis jeg slår fort, for eksempel, så vil ikke det være effektivt, så alt det må jeg teste ut. Jeg har ikke testet den nye versjonen i det hele tatt, så alt er helt nytt for meg. Men jo, hva jeg skulle si. Vi skal ikke dra og slåss mot dragen på nytt enda. Det skal vi gjøre i fellesskap. Så nå skal jeg dra og sette opp noe skilt for å advare folk mot nettopp det.
Så skal jeg bare ordne det veldig fort. Det her, et skilt her ved Stronghold-portalen. Stopp, ikke ris på dragen enda. Det skal gjøres i fellesskap mot slutten av mars. Så jeg håper at folk får med seg det. Vi skal sette opp et par skilt ja, diverse andre steder også. Wow, wow. Funky. Var det her før? Det var det ikke, tror jeg. Jeg håper at at det her ikke... Jeg skal hoppe inn i det enda. Jeg håper at ikke det faktisk gjør noen endringer. Stopp. Ikke drep. Nei, ikke respawn dragen enda. Det skal gjøres i fellesskap ved i slutten av mars. Sånn. Der, la oss stikke til the end. Nå kan det hende at jeg driter meg skikkelig ut. Sånn, ok. Her inne kan jeg ikke sette opp noe, for det blir borte igjen. Hvis vi stikker opp her, så er ikke dragen tilbake, og de pilarene er ikke her. Et eller annet sted nå, så skal det være... Det er kanskje her borte, det. På den portalen som fører tilbake, så skal det ha kommet noen greier som du skal kunne bruke. Hva har skjedd her da? Er det ikke her man kan sette ut disse nye tingene? Jeg husker ikke hva det heter engang, jeg. Hvorfor er det så stille? Vel, jeg setter skilten her i hvert fall. Så er jeg straks tilbake. Sånn, da er jeg tilbake hjemme hos meg. Kan vi så... Oi! Det her er nytt. Jeg tror ikke jeg har sett beina mine på den måten der før, har jeg det? Jeg tror soveanimasjonen har endret seg litt. Masse ting har endret seg, så da skal jeg bare sette i gang og prøve å finne ut av alt sammen. Jeg har ikke laget meg en liste eller noen ting. Er det her også nytt forresten? Jeg har begynt å sette opp rustninger rundt omkring i tårnet mitt her sånn. Så jeg har gjort litt grann på tårnet da, bare ikke veldig, veldig mye. Skal vi se, jeg tror dører har nye lyder. Det har de? Aha! Jeg må ha gått gjennom en dør uten å tenke over det. Shoko driver og kjefter på meg hele tiden, for at jeg glemmer å ta igjen døra bak meg. Beklager Shoko, jeg husker på det nå. Alt her er borte. Ser man ned... Da bruker vi døra en gang til. I inventoryet mitt nå så har jeg en ny slott her sånn. Som rett og slett heter... Jeg vet ikke hva den heter, men den er til et skjold. Eller er det second hand slotten? Kan jeg putte noe annet der? Kan jeg putte... Fakler? Aha, ja! Så når jeg høyreklikker nå, så kan jeg sette fakler. Det er kult. Høyreklikke, venstreklikke. Åh! Tøft. Ok. Men, det går an å ha et skjold der, så da må jeg i hvert fall ha noe å bygge med. Vi bruker... Nå var det sørgelig lite treverk. Nei, jeg har egentlig ikke lite treverk heller. Det er nesten ikke noen treverk på meg. Sånn. Vet? Jeg prøvde å shift-klikke. Det gikk ikke, tror jeg. Eller var det en som bomma? Sånn. Ok, hvordan lager vi et skjold? Vi må ha jern også. Inventoryet mitt er nesten helt tomt. Skal vi se. Jeg tror det er sånn. Og sånn? Nei. Er det sånn? Åh, dette her er litt flaut. Jeg har faktisk ikke sjekket hva oppskriften er. Jeg var nesten sikker på at det var noe sånt nå, altså. Nå sitter dere sikkert og er bare sånn, Einar, du gjør det helt feil. Og så er det nesten riktig, eller noe sånt nå. Er det ikke Arn Inget? Hva annet skulle det være, liksom? Er det som en trapdoor? Og jern der? Nei. dette er nesten ille. Ok, jeg blir nødt til å slå opp den oppskriften her. Ok. Jeg synes ikke oppskriften gir mening i det hele tatt.
Sånn er visst oppskriften for et skjold. Nei, jeg får ikke det her til å mentalt bli et skjold i det hele tatt. Jeg tenkte meg at kanskje trebiten skulle ha et håndtak. Det var derfor jeg bygde sånn som jeg gjorde det. Men ok, da har jeg laget mitt første skjold. For å prøve å huske den oppskriften til neste gang. Og jeg må putte det der for at det skal bli effektivt. Så høyreklikker jeg nå, så er jeg beskyttet med skjoldet. Nå sov jeg bort natta da, det var litt dumt. Nå har jeg ingenting å prøve meg mot. Og det er egentlig ikke noe noen mørke områder jeg kan stikke til i umiddelbar nærhet heller. Jeg tror det mesteparten av huler og sånn er opplyst. Jeg kan stikke ned i mobfarmen min da, men jeg vil helst ikke at ting skal eksplodere der nede. Hva annet har vi som kan som vi kan teste? Og er jeg egentlig fornøyd med at skjoldet er der sånn i veien for meg hele tiden? Så putter jeg til side. Hva annet er nytt? Det er jo The Combat Update, så det betyr at mye av det her må testes ut. Og ja, oppe til høyre så har jeg fått et lite ikon som sier at jeg har haste fra beaconet mitt. For det har jeg satt til å være haste 2. Hva annet er nytt? Åh, jeg er skikkelig jernteppig jeg nå. Ja, du har masse nye ting i The End, og det får vi ikke sett på med det første. Oh, båter. Båter. Båter er nytt, eller båter er endret, så jeg stikker og tester det. Har jeg båter? Det har jeg ikke. Greit, da lager jeg en båt. Oppskriften har ikke endret seg. I Pocket Edition så tror jeg oppskriften på båt er litt annerledes. Der må du ha en en spade, en trespade i tillegg for å ha årer, men ikke i vanilla. Greit. Hvor kan vi teste båten vår? Her ute. Ja, vi prøver der. En annen ting som har blitt endret. Før så kunne man risikere, hvis man for eksempel hadde mat og enderpearl ved siden av hverandre. Det har jeg gjort mange ganger. Hvis jeg holdt inne for det jeg skulle spise. Oi. Når du holder inne med mat uten at jeg er sulten, så gjør den sånn. Ok, men det som skjedde, jeg bommet av og til på maten og begynte å spamme med enderpearls i stedet, men de har fått en cooldown, så hvis jeg holder inne nå, så kaster jeg bare en. Tøft. Hei Dagros. Skal vi se, vi skal ut på bølgen blå, vi. Hvis vi kommer oss ned til strandkanten her. Vent nå. Du for eksempel, kan ikke du... Nei, vent da, her har vi en. Da kan vi teste flere ting med båter. Du stod passe til. Sånn. Kan ikke du gå i båten? Du, kom igjen. Dyrene er fortsatt like dumme da. Sånn, aha. Så kan jeg gå i båten selv. Ok. Og en annen ting som ikke er likt som i Pocket Edition, eller i Windows 10 Edition, er jeg må ikke trykke på venstre og høyre knappene for å ro. Jeg kan fortsatt styre i den retningen jeg ønsker meg. Ok, interessant. Jeg er litt overrasket over endringen i båter, men det er jo ufattelig mye raskere da. Oi, jeg mente ikke å gå ut. Jeg skulle trykke kontroll for å sprinte. Går det fortere da? Åh, fantastisk. Hey, det her ser litt derpy ut. Ja, ja, jeg har ingen armer og jeg har ikke... Nei, jeg har ikke albuer. Så da er det ikke så rart. Du, kom her. Skal vi stikke bort hit da, og så levere en ku? Hvordan får jeg kua ut igjen av båten egentlig? Det har jeg ikke peiling på. Hvordan får jeg kua ut av båten? Er det samme prinsippet som... blir ikke båten ødelagt når vi kolliderer?
Fantastisk. Båter er fiksa. Åh, det her er digg. Yes. Ja, prinsippet for å få dyr og sånn ut av minecarts er jo bare å ødelegge båten. Så ja, det gjelder for deg også, Dagros. La oss teste litt mer med båter, for blant annet så tror jeg hvis jeg holder muspekeren der og trykker på shift. Ok, jeg kom ikke helt ut. La oss legge til kai ordentlig. Nå kan vi inn langs kanten her sånn. Så hvis du ikke skifter nå, så står jeg på land. Åh, fantastisk. Og hvis jeg vil ut i vannet, så kan jeg gå dit. Så havner jeg i vannet. Det her er kanskje den mest fantastiske endringen i hele oppdateringen. At båter faktisk fungerer. Hva er det som skjer her? Wow. Hva er det her? Åh, ja. Det her er, nå vet jeg hva det her er. Det her er quizzen fra ikke årets julekalender, men året før der. Eller årets julekalender har jo for så vidt ikke vært denne da. I år er det 2016. 2014. Julekalenderen for 2014 hadde quizzen sin her nede. Må ha vært litt av en jobb. Hey. Hva skjer? Jeg er ikke helt vant til styringen i disse nye båtene da. Men jeg kan ikke snu meg helt rundt. Jeg er låst til den retningen som jeg sitter på svillen i bunnen av båten. Vi ser, hvor er sola? Er sola på vei ned? Ja, jeg tror sola er på vei ned. Det passer bra, for da kan vi begynne å teste combat også. Har jeg det jeg trenger for det? Jeg har skjold. Jeg har en bue. Skjeletter skal visst være mye verre å slåss mot enn før, for de begynner å stikke unna. Hvor skal vi prøve ut den nye mekanikken? Vi kan stikke bort til mesaen. Åh, jeg kommer ikke over hvor bra den båten her er nå. Nå er det faktisk verdt det å skaffe seg båt. Da synes jeg at Mojang skal fikse. Mojang skal fikse hester til neste oppdatering. Det håper jeg virkelig. Jeg sier ikke at de skal gjøre det, eller at de har hørt at de skal gjøre det, men jeg håper at de gjør det. Sånn, nå blir det natt, så får vi prøve oss på litt kamp. Det er over et år siden, mye over et år siden, sist det kom en ny oppdatering av Minecraft. Så det her er ganske moro. Hopp! Det er litt uvant, rett og slett. Spesielt når det er så mye nytt. Der har det kommet noe nytt, det må vi ta en titt på. Vi kan stikke ut i båten etterpå. Bare vi har fått prøvd oss på litt kamp. Jeg skal opp hit, jeg. Sånn. Her er jeg mer eller mindre trygg. Blir det første jeg treffer en usynlig... Nei. Men det er en edderkopp med... Au! Med en eller annen potion-effekt. Ok. På med skjoldet. Jeg kan ikke shift-klikke skjoldet på plass inn der. Det synes jeg skulle funke. Rett og slett. Ok, så trikset med skjoldet er at det er veldig nyttig mot skjeletter. Har jeg hørt? Har jeg lest? For skjeletter holder seg unna close combat. Er det et skjelett her borte? Og der er en zombie. Kom da, zombie. Vi prøver oss mot deg først. Nå skulle du være prøvekaninen min. Oi, kanskje du skal være prøvekaninen min. Ok, så to slag, så er creeperen død. Kom her. Du er den eneste som kommer. Så hvis jeg slår veldig fort, så har jeg ikke noe håp om å drepe den. Oi. Ok, det synes jeg gikk fryktelig fort. Skal vi se. Full diamond armor og skjold. Tok ikke skade i det hele tatt. Hei. Tøft. Hehe.
Skjoldet tar litt skade, så klart. Au, ok, der kommer han seg gjennom. Hei! Jeg har litt problemer med å sikte, rett og slett, fordi skjoldet er litt i veien. Ok, hvordan går det her? Skjoldet har tatt 30 durability allerede. Det er en annen ting jeg kan gjøre med skjold, forresten, som jeg skal vise frem etterpå. La oss finne et skjelett. Det sto et skjelett der i stad. Hallo? Hallo? Ser jeg noe annet nytt? Nei. Jeg trodde det var noe nytt, men det var ikke noe nytt. Det har kommet nye typer mobs også, men det får vi ta hvis jeg får øye på de. Begynner stemmen min å ryke, det er ikke bra. Ok. Det er en creeper til. Der, ja. Oi, det var one shot det. Skjelettet holder buen ned. Det var litt uventet. Hei, du. Hei, kom tilbake. Oi. Hei. Så vi ser... Oi, skjelettet holder seg unna. Og rygger til og med. Hei, kom igjen. Hvorfor bommer jeg så fælt? Kom litt nærmere. Sånn, ja. God trening det her. Og piler all over the place. Hvordan går det med skjoldet? Det går fryktelig fort nedover, altså. Skal vi se. Vi har en øks også. Økser... slår hardere, men bruker lengre tid på å bli sterkt igjen. Jeg trodde det skulle være en eller annen on-screen-greie for å se hvor fort det ble klart til bruk igjen, men det ser ikke ut til å være tilfelle. Kanskje det er en display-option? Video-settings? Attack indicator. Der, ja. Done, back to game. Der ja. Rett under cursoren der nå, så kommer det en indikasjon på hvor effektivt slaget vil være. Wow! Oi! Du oppførte deg ikke som du skulle, der gjorde du det. Det var litt rart han kom og angrep meg for nærkamp. Hei, du. Hei. Ja. Ok, så... Du skal ikke løpe frem til meg, du. Jeg skjønner ingenting. Ok, la oss... Jeg trenger litt mer trening på å sikte igjen nå. Det gikk greit. Så var det deg da. To slag, så er du død. Skal vi se hvordan det går med en øks. Det blir litt stresset av den nye kampmekanikken. Ok. Og så var det deg. Hei, slutt! Instinktet mitt der sa slå fort. Det funket veldig dårlig. Åja! Hvis jeg slår på mange mobs samtidig med
sverdet, så tar de skade alle sammen. Ok, jeg må lære meg rytmen for hvor fort jeg kan slå. Der. Zombiehorder. Det her er hastigheten jeg kan slå. Så må jeg prøve å lære meg det. Jeg tror jeg kom på litt sånn overraskende på han der. Nei, det her er ikke så verst. Vet ikke om sverdet, nei, om skjoldet hjelper når jeg bare har det fremme uten å høyreklikke. Så lenge jeg høyreklikker så kan jeg ikke svinge med sverdet. Ja, ja. Da har vi lært litt om kampen. Kampen for tilværelsen. Så stikker jeg hit. Går enderperler litt fortere nå? Jeg tror nesten det. Så jeg tar og plukker opp båten min. Pow! Og så stikker vi for å ta en titt på den bygningen jeg så der borte i det fjerne. Vekk med det sverd. Nei, skjold der. Det var slitsomt å ha det i veien. Så er det masse mobs. La oss holde oss unna de. Jeg er ferdig med å slåss nå. Jeg var aldri i ordentlig livsfare, men det var litt skummelt når alle zombiene kom mot meg, og jeg begynte å slå fort av gammelt instinkt. Det funket veldig dårlig. Se, dit bort vil jeg. Nei, Jeg skulle hatt den her da jeg skulle frakte reinsdyr underveis i julekalenderen. Det hadde vært veldig mye bedre. Wow. Sånn, ja. Har jeg sett det her før? Jeg tror kanskje jeg har sett det her før, jeg. En veldig flott buet bro her. Ja. Hva annet er nytt? Jeg skal ro hjem, og så prøve å finne ut hva annet som er nytt. Jeg skal i hvert fall vise frem det med skjoldet, som jeg hadde tenkt å vise frem. Ok, skal vi se. Skjoldet først. Der er du. Og et eller annet sted, så her ja, har jeg et banner, men jeg kommer til å måtte trenge å kopiere det. Skal vi se, hvordan lager jeg banner igjen? Jeg trenger ull. Og hvor har jeg ull? Ull er her. Ja, vi tar all den ulla der, og så tar vi... Jeg tror jeg har pinner her, ja. Sånn. Nå husker jeg ikke oppskriften på banner heller, men jeg tror det er sånn. Ikke sånn, men sånn. Der, ja. Et hvitt banner. Tok jeg ikke med meg i banneret mitt? Nei. Sånn. Jeg er ikke helt fornøyd med det banneret der, forresten. Det er litt for enkelt, men vi kan kopie... nei, jeg må ha et blått banner. Derp! For å kopiere et banner, så må du ha den samme fargen som utgangspunktet. Da må jeg tydeligvis ha lapis. Lapis. Jeg finner ikke frem mitt eget lagerom lenger. Er det her jeg har lapis? Ja. Der. Finnes det nå en mer effektiv måte å farge ull på? Det hadde vært veldig fint om de gjorde sånn som det her, for eksempel. Men nei da. Sånn. Der. Blått banner. For det her er et blått banner. Der. Da har jeg en kopi. Da putter vi kopien tilbake der jeg fant den. Og så crafter vi banneret sammen med skjoldet. Og så får jeg et blått skjold. Se her! Det har tatt durability skade, men når jeg kombinerer det med banneret, så har det ikke durability skade lenger. La oss putte det på riktig plass. Ikke shift-click. Der, sånn. Og sverde, sånn. Haha! Cool!
Ja, ikke verst. Men jeg må skaffe meg et litt kulere design på Skjold, som sagt. Så er det en ting jeg har lurt på. Ut igjen av den viewen der. Hvis jeg tar en item frame og henger banneret på item framen, hva skjer? Åh, det der ser så derpy ut. Åh, jeg skulle ønske at det faktisk hang seg opp så du fikk et stort skjold i stedet for det der. Det står liksom og vaier og sånn. Det hadde vært kult om du fikk et skjold à la det her. Men i stedet, jeg vet ikke om det her kan jo antageligvis brukes til noe, det her også. Se der, ja. Interessant. Og hva skjer om jeg tar ned deg og putter deg der? Det ser litt annerledes ut. Interessant. Jeg har ikke sett noen bruke det konseptet der i noe design før, men det er det sikkert noen som har gjort. Jeg skal prøve å huske på det hvis jeg trenger noe spesielt en gang. Alt det rare greiene jeg klarte å plukke opp mens jeg var ute og slåss bare litt grann. Jeg fikk ikke en av de nye tingene som har kommet til spillet. Beetroot. Beetroot. Hva er det på norsk? Rødbeter? Ja, jeg tror det er rødbeter. Har blitt lagt til i spillet. Ja, det er rødbeter, for du kan bruke det for å få rød farge. Som er litt irriterende. Jeg skulle ønske at Mojang snart kom med flere måter å skaffe blåfarge på. Ikke bare masse nye måter å få rødfarge på hele tiden. Men ja, rødbeter har kommet. Det kan du bruke til å få rødfarge, eller få rødbetsuppe. Enda en måte å spise på, som det skulle egentlig hette foodcraft å spille her. Det finnes så mye forskjellige mattyper, men nesten ingenting å hogge ut av bakken. Det var enda en rant. Hva annet er nytt? Jeg kommer ikke på så veldig mye mer som jeg kan vise her og nå. Det har kommet nye mobs, som sagt. Skjeletthester kan dukke opp. Og hva annet var det jeg tenkte på? Jo, det er en ting til jeg kan vise fram. Og det var, oi ja, hallo, Einar. Våkn opp da. Jeg nevnte helt i begynnelsen av episoden. Forresten. Det var vist en cooldown det her også. Spaden også. Ja. Jeg hadde lyst til å ha en sti som ledet herfra og bort hit. Nå tok jeg en skikkelig omvei, men da kan vi vise frem det siste. Dette er en såkalt grass path på engelsk. Gresssti. Så bare høyreklikker med en spade. Så lager jeg et lite tråkk. Interesting. Så jeg er usikker på om jeg vil at det skal være litt sånn oppdelt, sånn som det her. Flytter jeg. Du kan tydeligvis ikke sette fakler der. Jeg lurer på om det betyr at mobs ikke kan spåne der. Det her må jeg forske litt på. Kan mobs spåne på grasspath? For det går ikke an å sette fakler der. Meget interessant. Enda en siste ting. Jeg vet om en endring. Nå kom jeg på det når jeg begynte å snakke om fakler. Det aller siste jeg skal gjøre. Dette er superkjedelig for dere sikkert. Pistons. Før så kunne ikke mobs spåne opp på pistons. Og du kunne heller ikke sette fakler der. Men nå kan visst nok mobs spåne på pistons. Betyr det? Ja. Jeg tror ikke det der gikk an. Før. Skal vi se. Jeg har ikke det nå, men jeg kan lage en. Det er ikke sånn du lager en level. Der. Så med det, yes, jeg tror ikke med den lille testen der, som jeg har sagt mange ganger før, hvis du kan sette en fakkel der, så betyr det sannsynligvis at noen kan spåne der også. Da tror jeg ikke at mobs kan spåne på denne nye typen sti.
Så ja, med det så sier jeg takk for nå og på gjensyn. Kom igjen. Jeg skulle prøve å få til noe fancy. Der. Ha det bra.